Aller, aller gøyeste vi gjør at vi har pranks på Hege Skøyen. Torsdag kveld var det premiere på Sentralteatrets Pieta, hvor Linn Skåber har hovedrollen og alene på scenen. Flere av skuespillernes celebre venner hadde tatt turen for å få med seg premieren, blant annet komikerkollega Cecilie Steinmann Næss, som har hatt det mye morsomt med Skåber. Hver gang Hege kom ned i garderoben, så sa vi til henne at vi har ikke musiker i dag, eller husk at i dag er alle døve i publikum. Altså, det var alltid et eller annet, og hun ble helt sånn, fikk tics og ble helt stressa. Og hun holder den så lenge, og det er så deilig, og sånn humor synes jeg helt nydelig. Så jeg tror det kanskje er det. Men så Hege Skøyen gikk rett på da, altså? Hun gikk rett på hver gang, og ble like irritert hver gang. Jeg gleder meg til å se Linn Skåber. Jeg synes hun er fantastisk, og en spesiell forestilling. Hvordan tror du det blir å se henne på en seriøs måte? Helt fantastisk, tror jeg. Hun er både seriøs og gal og morsom. Hun har alt. Det er fint med Linn Skåber. Jeg kjenner Linn, ja, så jeg gleder meg til å se de andre sidene av Linn. Jeg vet jo om noen av dem, men hun er jo morsom privat også, men i dag skal hun være seriøs, blant annet. Hvordan tror du det blir da, å se henne helt seriøs? Jeg har sett henne i seriøse roller før, og det som er overraskende er jo hvor god skuespiller hun er, for alle tror jo at hun bare er morsom, men det er hun ikke. Hun kan fryktelig mye rart. Så det å, og dette er nok et stykke som flere av oss kan kjenne seg igjen i, tror jeg, enda jeg ikke vet så mye om det, så det blir kult. Du kjenner jo Linn privat. Hva er ditt morsomste minne med henne privat da? Det er når Linn Skåber og jeg og de andre jentene i gjengen vår sitter omtrent opp på bordet og spiller fantasi sent på natta, etter hjemmelagd middag. Er det miming og sånn da, eller hva? Full pakke. Vi har faste tradisjoner. Vi lager middag til hverandre på omgang, og så spiller vi fantasi og drikker vin, og så ja, både Linn og et par andre av oss er ganske ivrige, kan man si. Konkurranseinstinktet tar over? Ja, det hos noen av oss.